Bergen er en by som har vært sterkt preget av disse katastrofene. Det er en by som har mistet sin befolkning mange ganger, og som har mistet sine hjem mange ganger. Bybranden i 1916, den førte nok til at man i større grad enn tidligere sa at nå må det være nok. Den 15. januar 1916 så jobbes det på spreng med å få lasta og lossa varer i sjøboden i Bergen. Disse sjøbodene ligger tett i tett langs etter. De er fulle av baller med materiale som er pakka i tjæreduk. En av arbeiderne tenner et talglys og kikker inn iblant disse her, myser litt for å finne ut hva som er i disse ballene med materialer. Og kommer borti tjæreduken, og det sier bare boff. Brått så står alt rundt han i brann. Bygningen er overtent når de endelig klarer å få varsla brannvesenet. Dette sprer seg jo katastrofalt utover hele bryggekanten. Og så begynner det å krype oppover i byen. Og så slutter det å krype oppover i byen, i stedet så begynner det å bare storme gjennom. Bygning etter bygning tar fyr i trange, smale gater. Ilden hopper fra den ene siden av gata til den andre. Folk må flykte fra hjemmene sine i panikk. Heldigvis så går det rimelig bra. Altså, det er lite meldinger om personskader, men denne brannen suser hele veien opp til Torvaldmenningen, som så ganske annerledes ut den gangen i dag. Bergens karte av i dag er i stor grad et resultat av denne brannen i 1916. Og det er et stort område som rammes. 380 bygninger går med. Det er flere hundre leiligheter, det er flere hundre butikker. Tre Bergensaviser har mistet lokalene sine. Kan ikke rapportere fra brannen omtrent. De må samle sammen det de har av papir og penner hjemme og gå ut og rapportere. Fire hoteller er borte. 2700 hjemløse, og det er nesten ikke mulig å ta inn på hotell i sentrum. Fordi at de er borte. Det ble satt opp brakker som folk kunne bo i, sånn at man fikk den første nødhjelpen i sånn sur midtvinters hverdag. Faktisk så ble disse brakkebyene et sånt fast innslag i Bergen. Byparken hadde en sånn brakkeby i flere år framover. Det er i 1920-årene. Før man faktisk kan si at nå er vi ferdige med å gjenoppbygge. Det tar over 4 år. Det fører også til da en endring av Bergens karte. Man prøver å unngå disse brannfellene i så stor grad. Dette er jo veldig typisk etter branner. Vi ser murtvang i Kristiania allerede i 1624 etter den store bybrannen der. Og det er typisk for alle katastrofer av det omfanget her at man går gjennom og finner ut hva kunne vi gjort for å forhindre det her, og hva skal vi nå gjøre for å hindre at det skjer igjen? Og faktisk så kan vi jo si at dette er en av de siste store bybrannene i Norge. Av de siste så er det den mest omfattende i menneskelig lidelse og materielle tap.